Ja, god morgon. Vi har nästan hova att säga att det är gott att vara efter. Nu är det några sujande jag vet. Jag vet Västra Saretta, några veckor och så har vi varit sommarhus vid familjen så gör det till fattiga vikskiftene så det är inte samma strömmar hemifrån som har varit här. Gott att vara samma viktigt om nu tar det vara en blöt och sedan senast. Jag också att Tosa synder om ta Jesus ombröttes av fjällen i Markus kapitel 9. Og vi har en tøy vært i Jøkken Markus evangeliet. Og ta hugsa jeg, som vi leser disse kapitlene her, så hugsa jeg at det en hending som vi ofte har lise, men kanskje av skjoldan stekka vi, og hugsa og grunta hva det verligt som hva det verligt for fram her. Ta og Jesus teker Peter, Jakob og Johannes opp av fjallet og viser seg i sinne dårlig fyrtøymon. Og jeg også leser først disse første 20 versene, og jeg tenker at det er seneste vers kapittel 8, her som, eller det som hører til kapittel 9, men som i kapittel 8 her i okkara tøying, vi. Og som jeg fyrlegger meg til dette her, så sutter jeg til at det hånger den eksamen vi kapittel 8, så jeg får kanskje at tåsa lukkanek om endan av kapittel 8, som heter. Vi leser de første 20 versene her, og han sier vi til, «Sannlig sier tikkun, nøkra taimon i herstanda, skulle ikke smakka deian, fyrir en til suttje rujtjegods være komme vid kraft. 6 dager etter hettar tok Jesus Peter, Jakob og Johannes visser, og forvid taimon einsamøtlo nian og høgt fjall for seg sjálvar. Han fekk ta ære utkjønt for taimon, og klei hans her var skuinande, ekvelja kvitt. Kvittare nekar bleitjer av hjørne kan gjøre klæje. Og Elias visste seg for taimon, saman vi Moses, og tar samtala vi Jesus. Ta tok Peter til åra og sier vi Jesus, Rabbi, her er okkom godt av vera, lad jeg kun gjøre trutjar bosteier, ter ein, Moses i ein, og Elias i ein. Han visste ikke hva han skulle sia, til stor øtte var fattelen av her. Ta kom skutsk og skukka i ivertær, og rødt kommer skuinnon, hesen sånne moinen elskaje, høyre han. Og alt i einon ta etter hukter rundt seg, så der ongan tjaser langkor, utan Jesus eina. Ta etter så ginko oman av fjallenon, sier han vidt her, at her måtte ongan sia til at her høyde se, for en menneskesonen var risen opp fra henne deio. Hetta år løtte ter seg minne, og spurte hver annan, hva det var å rysa opp fra henne deio. Og hendan hendingen i Markus evangeliet, og er sjående i en sammanhenge som alt Markus evangeliet. Og sin spurningren hever alt til å være tjøkne Markus evangeliet. Hvor Jesus? Hese mævren som føtter i Betlehem, oppvaksen i Nazaret. Og hvor han? Han lærer som en som hever myndelaika, og han gjør under og kraftagjører, og tar under kreftene til reastan. Hvor han? En spurning som kommer atter og atter fram. Vi så ikke at fariserene spyrjende spurningen, folk spyrjende spurningen, og lærersvennene eisene. Og vi hørte i morgen at det ble lyset eller at det ble sagt om mannen som ble grøtter, som kom vidt ham 4 og ble sutter nye tjøkken tætje. Og da ble det spurt, hvor kan 24 sinter utan ein god? Og i kapittel 4, ta Jesus slatta i stormen, ta spurte lærersvennene hver av hesen, at bæge vinter og vatten honom lojen. Så det en sånn spurninger som kommer omatter. Og vi suttja eisne og i lærersvennene spekeliane. Suttja hva det som det har vi å gjøre. Og ofte når jeg leser evangelien, så hukser jeg ofte med seg lærersvennene at det kanskje må være sin samfætande. Etla, nu er man selv lærer som man kjenner etter atter, hvor kunne det ikke bare fæte etter? Og Jesus ryste vi høtten og
Hvor skiljer det ikke? Og det går langt til å være verligende skilja hva det som det er vi gjør. Og jeg halte at dette her lukket som hattarpunktet i kapittel 9. Fram og undan dette leser vi noen avhåver vers, her som Jesus spyr lærersvennerne, hvem sier folk som er vera? Og der kommer vi imenskon sværon, onker sier hettar, onker sier hattar, onker sier Jan Stoibaren, onker sier Elias, onker sier rett og slett en av profeten. Og så spyr han der beinleis, men hvem sier tid med vera? I kapittel 8, vers 29. Og her Peter sværer jeg, du erst Kristus. Og Peter vil skilt hettar at det som er skrivet om Jesus i Gamla testamentet, profetårene og alt det som skriver om Messias som skal komme, hetta var han. Men samstundes så leser vi videre i hese kapitlen og i kapittel 9 at det hadde samstundes miskilt hva det var som Jesus var kommet å gjøre. Det som vi der sammen om her morgen når Jesus kom å dodja og å bøta for syndrokkere og å vinna seg av folk, det hadde der ivet seg. Det er også av at Kristus han var Messias som kom at ståna rujtje, at kvastra romværene vekk og seta stån hans var rujtje som lærersvennerne og alle henne jødene skulle være en pastor av. Hetta var det som lærersvennerne tro, og hetta var det som folket tro, det som fariserene tro. Og jeg sa i viken en samrøve mellom en evangelisk tryggvante person og en religiøs jøta. Og en religiøs jøten sier, ja, men vi leser og i Tanutsjene, eller i Gamla testamentet, at Messias er en politisk figur som kommer av ståndet rujtje. Det vil si 2000 år siden, så trykker det her enn, og bøyer enn etter Messias. Og her var ikke finnes til ljøs at han langt har vært som lærersvennerne så finner her vujer i kapittel 8. Da sier Jesus at menneskesonen skal loja nekv og være vrekar av den eldste og høvespresten og den skriftlærte. Han skal være dripen og han skal ryse opp etter trutjar dier settene. Og dette sier han bare fram. Og så leser vi da Peter teker han til Suyes. Og jeg halte at det kanskje synes komisk og jeg synes marskottelig at Peter teker Messias til Suyes og hever eton. Og det synes underlig at man kan huske til at Peter skal kunne sette Jesus opp på plass. Og så leser vi videre disse versene som har betytt ølanek for meg i kapittel 8, vers 34. Han kallar folket til søgn, og eisen lærersvenner sønner sier vi til deg, tanne vil komme at han av meg, må avnokta seg sjølvan, og tek opp krossøgn og fylltja meg. For han som vil bjerga løyvn skal missa til ham. Men han som misser løyvn for munna skuld og for ingevnelse skuld skal frelsa til ham. Og Jesus han forteller hva det er som det virkelig gonger ut på. Han er kommet at loja, og de som vilja fylltja honom må teka opp kross okkara. Hugse ta i fyrste fyrnar virkelig grunda i å hettar at teka opp krossmoin. Det var en bibelbølge, og vi snakka om hettar. Og vi var atler unge mann som gikk i ungdomsmøte og møte sujare. Men det gikk opp for meg at det som vi snakka om, og det som vi lukket som tås om av møten og det som vi hørt om, det kunne ikke bare være det. Det kunne ikke bare være ord eller teori. Det måtte være noe som man levde. Og jeg halte at ta tåke til liv i olvara som det mest er fylltjast ved Jesus. Og avlæringene er imiskar for jokken ødel. Som vi har en ekvelig tungan kross av bera, og har en ekv som voldet dem sorg av imiskons lea. Tog det har valgt av fyllt. Ånder har en lattere kross, men ødel har vi okkara kross. Og til nøyet er vi gjerra til han, er vi tenka kross okkara, og bera han. Så ta en sikrande løyve til
ikke alltid vi sutja det så vel her. Det er ikke alltid vi sutja det her. Men at ferien, ta hon i lio, ta veri ferien til verst. Jeg minns ikke om det stod av vet ikke noen her, eller om jeg leste morgen. Men ta veri verst til endans. Så gjerne sier Jesus etter vi der, at nøkra taimon og her standa skulle ikke smakka deian, fyrir enn det sutja rujikos for å komme ved kraft. Og jeg husker snakk om at det verset, det verset vi øyelig ofte brukt, og i måte tog som vi trykva. Det har vi brukt av taimon som ikke trykva av Bibelen årgods og sier hikk. Jesus sier her at det er som skulle liva, at taimon som var her ta, så skulle liva ta han kommer atter. Og utan affären detaljer brukte jeg syndra tog på det her, og litt hodtakande hvordan man kan svære hæson, men det som man utan iva meinast vi, det er Peter, Jakob og Johannes kommer sutja Jesus i sånne dårdarskru. Der kommer sutja han som han ta han ikke, kan man säga, fjalter. Og vi leser hvordan det beskriver hese hendingene oppi av fjallene. Og hon stender i øtlund den synoptiske evangelien som jo Johannes, Markus og Lukas. Nei, Mattias, Markus og Lukas. Johannes er ikke det synoptiske evangeliet. Og det stender i øtlund heimon. Og det er en hending som er stor en tøytning. Og vi sutja at i øtlund føren så vil det som Jesus sier at nøkker som stande her skulle ikke smakka deian. Det vi knutt saman vi ombrøydingen av fjallene. I øtlund føren stende det 60 år settene. Eller Lukas stende akkurst om 8 år settene. Det vil si at det er knutt saman. Vi leser Jesus fyrir på fjallet ved sin trimon. Og vi vet at Jesus han er nekvar lærsvenner. Han er i 70. Og han er i 12. Og så hever han hesa trutjar som han teker til suyes, ta i det okkurs helt særligt. Ta i det okkurs helt særligt som man skal vise dem, eller fortelle dem, eller oppenbera fyrir dem. Og sjån det enda malet er beit her som tar få vi, men eisen til at her kunne bera det vi til okkom. Og vi sutja hvordan vi tar bruka testa lærde her til at være bæg være samført om at Jesus er han som han sier seg være, og eisne at han påskapen som han kommer vi er fra gode, og tar skriva det jo nye til okkom i det. Vi leser Jesus fyrir opp, og brottligane så byrjar han at skuina. Og det er ikke et reflekterande ljós, som er speil eller som mannen, men det er noe som kommer innanfra. Det er som om at det som fjaller, det ljóset det fallnar og det kommer ut i djøknen. Det er Jesus sjálfur som skuiner. Markus han beskriver det bare sålesner at klei hans er skuinande, ekveljande kvitar enn ekkar bleitjar hjørne kan gjøre det. Og hjørnåren er en even naturligt ljós som kommer ur Jesus. Det er nekka even naturligt. Og jeg husker om det i kontrastene vi tog som vi leser i kapitel 8, her som vi leser om løying og deia. Og nå er det Jesus i dård og i ære, og hans kraft og velde kommer til kjøntar. Og vi vet at Messias er jo bæge. Han er en løyande som kom, men han er eisen en skuinande, og en veldje og en kraftmikle som kommer. Ta var bæge hese tingene i framtøyne, men nå kunne vi hitte atter etter tog som vi er, og fram etter tog som kommer. Og jeg husker om etter som gjøter, at det suttje etter, at nå suttje etter den Messias som tar boi etter. Han som tar vanta, og han som tar enn vana og vanta Jesus verer. Og vi suttje etter, og hvordan Peter snakker settene, at tar av enn ikke slepp til seg hoksane om at han verer en politisk militærfigur som kommer at stående et rujtje. Det er enn ikke skilt helt at han skal luja og dodja, og det er her som frelse okkar er. Og brottligane så suttje der tvær kjendare menn, Elias og Moses standa og tåsa ved Jesus. Og sjåan det til sånne figurer som vi da har hørt om alt okkara liv, vi har hørt om det sundagsskolan om,
og alle ser søvnar om Moses og Elias. Men kjenner gjøta at suttja Moses, han som der har hørt utan iva dagliane, flere finner om dagen, stande her og samtala ved Jesus. Og i Lukas her leser vi at lærersvennene var sjånaier, taim og lukt, så lå der svoe, og vakna vi at Elias, Moses og Jesus stande her. Og jeg kan umynda meg at det er en øylig sjån og et øyligt opplevelse. Og jeg råkner vi etter et opplevelse som der har haft resten av livet noen tjasser. Og her stender ikke hva Moses og Elias og Jesus tås om, men det gjør det lukka seg. Og her stender det at det tås om at Jesus skal føre borster. Borsterførende til Jesus. Vi gjør en år om deia Jesus er. Og når man leser imenska kommentarer og vimersker, så er det imenska spekulationer som fer fram. Og onker spekulerer dette, kanskje dette ta Jesus forteller Moses og Elias hva det er som kommer henta. Moses han vil jo skriva en stor part av Gamla testamentet, og han vil skriva øyla nekva mynter, profetår om Jesus, utan at han var vært klar over akkurat hva det er som kommer henta. Og kanskje nå høyrer han hva det er som god til å rattla seg. Og der snakker om dette, og så leser vi at Peter, han bryter inn i samrøvna, og han sier, skulle vi ikke gjøre at det kunne en bostad her er godt å være. Og vi tog i høtten noen at byen jo hette her for at være værand. I Lukas leser vi at han sier dette ta i Moses og Elias byrja at lukka som tretja seg og ta færa sted. Så leser vi det vers 6 her i Marsk snutje. Ta kom skutsk iver teir, og rødt kom ur skuinum. Hesen sånne munnen elskaje, høyre han. Og Peter vil i kapitlen fram London setter på plass av Jesus, og nå vil han setter på plass av Gode. Hur som Peter ofta han er. Han er en sånn figur som han får øyla sympati vid, og nå er han lukket som God setter han på plass. Og så forteller dere at Jesus Kristus er sonen hans her, henne elsker jeg, høyre han. Vi gjør når så sier han Moses, som er lovnar, Elias, man kan huske seg om både profeterna, at det vil kanskje trumfa av Jesus. Høyre han. Og vi det der sånn det skulle lusta etter hva det er som Jesus sier, og liv etter det som vi lærer i evangeliet. Og så brottelig så hittar der rundt om seg lærsvennerne, så ikke ångan langer utan Jesus eina. Og tar Elias og Moses farner. Og jeg husker om dette som lærersvennerne lærer her. Og fer at man fer så vi hvordan det vil sette på plass. Fer at man fer så vi hvordan det som tar halta ikke men det må lære hva det er som god innskjør, hva det er som god lærer. Og jeg husker om at det kommer selv at jeg har kanskje at flenne til lærersvennen eller husker hvor skilja det ikke heter. Sjån det har vi og vit tan firmonen vi da horste seg tingene og lasje seg tingene fra at vi da var bad og at det spilte noe for teir. Teir av hilden nekka alt sitt liv, men knapt så lærer det som du har lært er ikke så. Han Messias som du har boi etter, som du nå har funnet, han ver ikke så løsner som du helter at han ver. Han kommer at loja og dodja. En ohugsande tanke til taimon at Messias skal loja og dodja. Hese Messias som der av sædjørst under kraftagjerer og grøtt. Hese Messias som der nu suttja at det dårte lyser ur honom, og det er ønsken ivi om at han er god. Det er ønsken ivi om det. Røtten kommer himle. Han skal loja og dodja. Og vi kjenner ikke om det søvna hva det er som henter og ta Jesus for ut av Golgata. Og ofta når jeg tar meg sjåen i Jesus, jeg trykker Jesus, og i grunn av mitt liv var etter,
Men det for utroligt at få noe som passer inn i høttet til meg. At skaparen, han som heldur ødelen oppe, han døg for meg og for det. Og vi kunne jo ikke annet gjøre enn å trykke på det og takka. Hetta hendingen i Markus 9 viser oss eisne at medan det som hendte i Golgata 18 okon, så han en sonne Guds. Han reis opp etter, og han får til himmels. Og hette et tegn om ta han kommer ærnfer. Støvan til okon i det at vi bojer etter at Herren skal komme etter. Og vi tar en særlig vogn om at det er det som kommer henta. Og som at jeg så spekulerer på hvordan man da vera ikke at tryggva Jesus. Hvordan man da vera ikke vera en tryggvande. Og ikke være frelster. Og jeg husker om dette som mer så dyrabarst, at det er vært utrolig sørgelig av livet åtta, disse vognene som vi har. At oansett kvært, oansett hvordan livet tjokken kommer at utfolda seg, oansett hver ting kom okkar lei, oansett hver vel vi teka, rødt og skaiv, at okkar sæla vogn at Herren Jesus skal komme atter. Og gjør han ikke til, så sovner jeg og vakner hjemme til honom. Og kommer å være sammen med honom alltid. Og ta i der tala sammen her, så tås det om borsteferiene til Jesus. Og vi så seitene at Johannes brukar dette om seg sjølva, borsteferiene. At tar vi færre, så færre vi til en borstefer. Det er ikke en ende, men det er en fervujare heim til Herren. Og vi bor etter det. Og som vi sier, hvis vi merker noen og som kommentaren, så er det noen min som der bruker med det om det er tillatt eller ikke, det vet jeg ikke. Men det er rett at Jesus kommer etter, så er det disse trodde bølgene. Elias, som ble tidsen borster, han døg ikke, han ble tidsen borster. Moses, som døg, orsaka fyrst Moses, døg og ble gjerraver av gode. Så var det Elias, som ble tidsen borster, og så er det hese trutje lærersvennerne, som det brukar myndene at her kommer ut i økenen, trångtene at det er Jesus atter. En mynd, nok ikke det som ligger i teksten, men en mynd. Enten sånn vidt, eller være vi drikt borster, og så er det her jødene som kommer ut i økenen trångtene og hinne. Og til en god vågn at hava. Og jeg skal enda vi som Peter skriver, nekvar seitene med seg hendingsene, og i seitene Peters brevet, kapittel 1. Og han sier etter, og til ting som han sier i send her, i vers 15, og sier han et år for en borsterferien. Og jeg skal gjøre meg omak for at hit, eisen etter at for en borster, alltid kunne minnes dette. To ikke være snilt oppbuksa av en eventyr vi gingo etter, ta vi kunngjør det til kraft og kom herre okkara Jesu Krist. Nei, vi var ekna vittne til hatik hansara. Ta han fikk heier og dord fra gode feir, og slug rødt ljova til hansara fra innan hatiknar dord. Hesen sonne min hin elskaje som jeg har tokka til. Hesa rødt hørte vi til ljova av himmelen, ta vi var vi honom og hennom heila fjallet. Og så helder han fram, og han sier at hatt et herra ekna oppleving, men det er så mye mer stafest her man vet, og i årgods og bibelna så gjør. Men han grundar
hettar av, han sier, hetta har vi fra honom, som vi så av fjallene, og henne hendingen, hon lykkes som, hon fyrir, hon lever i honom, og han hever henne tjaser, tjøkken at løyve, kan jeg huske mer. Og jeg hadde for enda her, om Herren sykna årsut til dere. Herre, vi takker deg for takk for at du kommer sammen om i morgenkafé. Takk for at du lei, og du tolte hoan og spott, og du først stittler ut av krossen kafé. Og takk for at du tok domen av det, så snart vidt kunne njóta fralse kafé. Takk for ta nøyna som du gjør okkon. Ta vi vår bjergaie og kvønda kafé. Takk at deg for hvor du erst. Vi takkar deg for at du ber i lei, men du erst eisne tann som tar sjåja fjallunga i feir. Utunne dord. Vi takkar deg for at du i det livet vi høyre stuje færsens, du bygger for okkon. Og vi takkar deg for at dette er det som vi kunne leva og i dette er det som vi kunne grunna okkar leva. Takkar deg for alt det som du gjør okkon i feir, du trofeste. Vi takkar deg for ditt år og til lyfte i feir. Og hjelp okkon at bera bådskapen vi er til deg som vi dyrer, sammen vi utgjøkken vikna i feir. Hjelp okkon at minnas letta i feir, hette loiv og hette vål, som öllum tørva i feir. Sikna til hendan dagen til okkara, sikna til møte i kvöld, sikna til kommande vike og de som enn av ferie, resten av ferien i feir. Vi leggja alt tunne hender, tunne navn. Amen. Ja, møte i kvöld ved Nyreselle og Absalon kommer til.